Du er her i forbindelse med Nordisk barnebokkonferanse. Hva har du gjort i dag? I dag har jeg vært på Karmøy, på Norheim skole, og blitt, jeg skal ikke si grillet, men i hvert fall intervjuet av elever i såkalt barnebokbad. Og det var veldig gøy. Det er alltid litt skummelt, for jeg vet ikke hva de skal spørre om, men det var veldig gøy. Hvor mange bøker har du skrevet da? Jeg har skrevet 3 bøker. 3 bøker for barn og unge i en serie. Har du en favorittperson i bøkene dine? Oi, nå tenkte jeg først at det går ikke an å ha en favoritt, liksom å velge blant sine egne barn, men jeg er jo litt glad i en karakter som heter Kim-Lim. Kan du fortelle hvordan du kom på navn på bøkene dine? Serien heter jo Statsminister, far og sønn, for de heter jo far til etternavn, og det husker jeg ikke hvordan jeg kom på, det bare følte jeg passet bra. Men jeg bruker litt tid på å komme på titel på hver av de, særlig den siste Egoland. Der hadde jeg, den skulle egentlig hett Blodbadet. Det synes alle var så skummelt, jeg synes det var veldig gøy. Så da ble det Egoland. Men jeg er egentlig glad jeg landet på Egoland, for det passet ganske bra. Er det viktig at en bok har et bra navn? Hva synes du? Jeg synes det er ganske viktig, egentlig. Ja, det er på en måte førsteinntrykket. Men det er jo litt som mennesker, kanskje. Det viktigste er hva som er inni, for å si det sånn. Men jeg synes det er litt viktig, jeg også. Jeg bruker god tid på å teste ut masse forskjellige navn. Når skrev du din aller første bok? Jeg var treig og brukte lang tid på å få ut fingeren, så den første boken min kom ut på 40-årsdagen min. Skrev du når du var liten? Jeg var ikke så veldig glad i å skrive da jeg var på din alder, men på videregående, da jeg var 16 år, så var det en sånn stiloppgave i norsk, hvor det plutselig følte jeg løsnet litt, og hodet bare spant av gårde med masse ideer. Og vi hadde en veldig bra norsklærer, han var veldig viktig. Og siden da har jeg vært veldig glad i å skrive og gjort det mye. Og jeg har en jobb ved siden av hvor jeg skriver ganske mye. Så jeg har lenge tenkt at jeg skulle skrive en bok, men det tok også litt tid før jeg fikk ut fingeren. Når tenkte du at du skulle bli forfatter? Jeg var veldig glad i å lese bøker, så moren min påstår at jeg sa det da jeg var liten. At jeg, sånn som du har lyst til, som du sa til meg i sted, og en dag bli forfatter. Jeg kan ikke huske det, altså. Men etter at jeg fylte 30, så tenkte jeg mer og mer og mer på det. Hva var det gøyeste? Med å skrive? Det morsomste er at man får være litt, hva skal jeg si, litt Gud. Man kan skape alt selv, og man bestemmer alt selv. Og det er ikke så ofte her i verden at man får lov å liksom forme alt. Og det er ganske morsomt. Og det er litt skummelt og vanskelig noen ganger, men det morsomste er at jeg har på en måte full frihet. Hvor får du inspirasjonen din fra? På disse bøkene er nok den virkeligheten. Dette er jo bøker som handler litt om politikk og den tiden vi lever i. Og disse ble jo skrevet før Donald Trump ble president i USA, men hovedpersonen min, som heter Teddy Far, er jo en taxisjåfør som synes at Norge er dustland og alt er gærent. Så bestemmer han seg for å starte et politisk parti som heter Merpartiet, som skal gi folk mer av det de har lyst på, og mindre av det de ikke har lyst på. Og det er jo litt sånn oppskriften til Trump på. Så virkeligheten er inspirasjon nok. Når får du tid til å skrive? Godt spørsmål. Alt for sjelden. Nå har jeg skrevet en ny bok som ikke er i denne serien, som skal komme ut i år. Og dette var første gang jeg tok meg fri fra jobben. Så da hadde jeg en periode med litt fri, og da skrev jeg masse, og det var også litt deilig. For barna mine synes jeg er en ganske sånn sløv og fjern pappa når jeg driver og skriver bøker hele tiden. Har du noen gode arbeidsvaner du vil anbefale til andre? Et godt spørsmål det også, fordi jeg tror noe av det vanskeligste med å skrive bøker er å orke. Det tar ganske lang tid. Jeg tror mange har et kjempetalent for å skrive og har mange gode ideer. Men det største talentet er kanskje det å gidde og orke. Så jeg vet ikke om jeg har én god arbeidsvane, men det å ha gode rutiner, og det å på en måte tvinge seg litt til å skrive, for eksempel kanskje litt hver dag, det tror jeg er et godt tips.
Har du noen tips til barn som vil bli forfatter? Det var jo ett. Være litt sta, ikke gi seg. Et annet at alle gode historier inneholder masse trøbbel. Så let etter trøbbel. Det er altså motsatt av livet, hvor man ønsker minst mulig. Men i historiene er det helt topp om problemene tårner seg litt opp. Ellers så blir det ikke noe spennende. Holder du på med en bok nå? Ja, det vil si at i går kveld så sendte jeg e-post til redaktøren min med et førsteutkast på den nye boken. Så jeg skal nok skrive litt mer på den, men jeg er langt på vei.